kamera. Det er vanskeligere enn det det ser ut som. Ja. Nei, venstre din først. Det er bedre nå. Der, ja.
Hva det som det? Vet ikke. Jeg kjente ikke rumpa det. Nå er det mye blod i huet. Kan du kjenne den? Skal jeg bare starte? Da håper dere likte videoen, og så må dere huske å se Mari sin video på, som vi gjorde på hennes kanal. Og ja, det var vel det. Vi snakker senere. Ha det bra!